Forklart. Er det ene beinet verre enn det andre? Sånn til daglig, hvis du merker det, merker du mer der. Der. Kjenner vi han igjen der? Ja, ja, ja. Og der. Oi, oi, oi. Se her. Vi er litt i samme avviksgruppa hele veien her, ikke sant? Altså, den der, der. Men det jeg lurer på her, nå skal vi se. Hvis du, kan du gi meg den blå tusjen? Helt ned, helt ned. Det jeg gjør nå, skal jeg lære deg noe nytt. Jeg setter nå et merke nederst på innsideknokkelen, så finner jeg den. Der. Så går jeg frem, og så finner jeg kanten på stortåknokkelen. Der, sånn. Hvis du nå står på gulvet, sånn, så vrir du deg litt på skrå mot veggen, sånn. Sånn. Fint. Så setter du det beinet frem i skrittstilling. Enda litt lenger. Kom her da. Sånn. Og så fører du litt tyngde over på det beinet med rett bein. Med rett bein der. Fint. Nå ser dere tre punkter her. Skal vi se. Der har vi avdekket hans problem. Han er det vi kaller for en utpreget talusdropp. Den knokkelen heter talus. Se her. Den skulle ligge der. Der er avviket hans. Altså, han har en talus. Jeg så det med en gang han stod der. Det er en utposning på innsiden der han falt ned. Så lurte jeg på om det var fotbunn, og så er det midt i mellom fotbunn. Det er ikke fotbunn, for det er en fin fotbunn. Men det var en talusdropp. Og den talusdroppen gjør at den sena som går bak der og opp i leggen, som gjør så vondt her, som det er håndbrekket til over pronasjonen, den virker hos deg, fordi at den er ramlet ned, altså brekkveieren er for slakk, ikke sant? Sånn at når du løper, så har du fritt spillerom til å falle så langt du vil, inn i din overpronasjon, for du har ingen muskel som bremser den. Ergo så er du i fare for akkurat det samme som Sven Erik, og dra på seg dette, som du selv bekrefter, den problematikken, rotasjonen inn i kneet, hofta og ryggen. Skal vi prøve andre sider? Sett deg opp der, skal jeg tegne opp. Du ser at du utreger en side i problemet, men du har det faktisk litt på begge sider. Tegner opp den. Finner den. Sier du laff den også, sånn. Kjempesvært talusdropp. Dette korrigerer vi på samme måte med avtrykk, fotsenger som løfter den opp. Og når vi løfter den opp, så skjer det noe i foten, det skjer noe i leggen, det skjer noe i kne, det skjer noe her, det skjer noe her, det skjer noe helt opp. Kjempespart. Ikke her. Det løp meg ikke. Nei, nei. Det kan du ikke hitse. Er du med? Ja. Sett deg her. Ikke hatt noen knesproblemer. Nei. Ikke sant? Han er så lett i kroppen. Det er jo lett alle tre, ikke sant? Det er jo en kjempefordel. Men jeg merker for eksempel når jeg går mye på by, eller... ja, så... Blir jeg veldig sliten i leggen, og så får jeg vondt på innsida her. Ja, det kommer herfra. Så er det veldig viktig at du da bruker også bruker fotsengene helt vanlig sko. Det går da ikke mye sko, jeg vet det. Ja, det er helt, det er forbudt, det er brenn, det er ovnet, heisen. Åh, du er helt i grenseland, altså. Min kjære, du er helt i grenseland til å ryke på en skikkelig dum sak, altså. Her er det viktig at du tar fotsengene.
på gode sko, du må på korrigering, så vil du ha noe problem. Du jobber deg ut av dette problemet. Ikke sant? Dette skulle ha vært gjort egentlig for mange år. Så blir det ikke gjort. Det er derfor jeg er her nå. Ja. Men det er klart. Tenk på de som, tenk på de som er 45-50 som er dømt i... Den er vond, hæ? Ja. Hvis ikke vi får gjort dette nå, jeg har en som sitter hjemme, kona mi som har gått med denne i 2-3-50 år, som har utviklet rett og slett en knokkelslitasje i den knokkelen som har ramlet ned. Så har utviklet en liten nerveknute, som gjør at hun rett og slett har permanent vondt hele tiden. Og det er ikke til å få vekk. Dette er litt av prisen den betaler for at ikke er opptatt av føtter. Opptatt av føtter, og da tenker jeg på et sånn faglig nivå som kriterier som dette. Okay.